bra kultur hos dere. Ja, det gjør ingenting. Får du ganske bra nærby der? Vi kjører rett på trappa. Ja, vent nå. Perfekt. Kom igjen, gå inn. Rett og slett, da. Hæ? Vi tar det her. Ja. Vent. Stopp. Klapper du opp, da? Ja, det er ikke du, da. Hæ? Vekk de ut. Super. Hva er Frank, ¿qué ves?
live og... Er det fullt ut av hele bilen? Der oppe. Skal vi komme inn her? Dere kommer inn der. Nei, det blir borte. Det blir, dere kommer kjøret der mot strippet. Ja, det finnes jo borte der, ja. Ja, men vi tar et sånt putt inn her. Det er jo at dere er en highway speed patrol. Her er løftet. Det er jo at dere er en highway speed patrol. Riksvei highway. Så skal du ha en mikrofon. Skal du ha en mikrofon? Jeg skal den. Ja, men det kan jo kalle deg dritt senere. Nei, du bare prater sånn her, det ser ut som du har noe. Ikke helt det samme. Å, så gikk de om mikrofonen og sitte i gang. Hopp! Stig stod i bakgrunnen. Det var ikke fullt så bra. Birgit setter og kjører at Stig står der. Ja, det var jo hele huset. Nei, det var hele bildet. Så tok det og zoomet ut. Så fikk vi se at Stig stod der. Så resten her, da. Ja, nå er det samme til en av dere. Skal vi se? Ja, på.